Swedish. Yes. I dag skal vi snakke med en veldig, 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 veldig viktig mann. Nesten som Sveriges Fredrik Reinfeldt. Lol. Jeg er klar, altså, for de som vil ha, men jeg må si hva jeg skal skrive. Ja, vi står her nå da med Norges statsminister, Jens Stoltenberg, og du har skrevet en bok om klima. Hva er den viktigste frågan for deg om klima? Det viktigste frågan for meg er hvordan vi skal greie både å hjelpe millioner av mennesker ut av fattigdom, og samtidig redusere verdens utslipp av klimagasser. For å hjelpe mennesker ut av fattigdom, så må vi ha økonomisk vekst. Samtidig vet vi at det lett kan føre til økt utslipp, så det blir en svær utfordring for oss mennesker å greie både å få ned utslippene, og samtidig hjelpe folk ut av fattigdom. Ja, hva er din favorittårstid? Min favorittårstid? Nei, der er jeg glad i veldig mange årstider, jeg, fordi at jeg går på ski om vinteren, og jeg er glad i norske og nordiske sommer og sånn, så jeg greier ikke helt å velge mellom årstiden. Altså, de gillar nordisk klima. Hva tycker du om Sveriges klima? Det, Sverige har helt utmerket klima. Vad bra, du tycker om IKEA också? IKEA er veldig bra. Det får holde. Takk. Ja, en sista fråga bara. Ja. Kan du titta in i kameran och säga, se på Oslo Student-TV? Det kan jeg si. Se på Oslo Student-TV.